Dirigenter, kjære landsmøte. Eiendomsskatt. Smak litt på ordet. Eiendomsskatt. Det høres jo ikke så veldig urimelig ut. Hvorfor skal vi ikke ha skatt på bolig? Har vi råd til dyr bolig, så har vi vel råd til å betale skatt for den. Det er vel riktig at huseierne også skal bidra til fellesskapet. Det er jo bare noen tusenlapper i året. Er det slik de andre partiene tenker? Ønsker vi skatt på bolig? Svaret på det siste spørsmålet er helt klart nei. Eiendomsskatt er en skatt som rammer usosialt, og som ikke tar hensyn til eierens betalingsevne. Jeg er stolt av å være i et parti som sier helt klart nei til eiendomsskatt. Så, hva har Fremskrittspartiet fått gjennomslag for? I Sandnes, der jeg er bystyremedlem, har vi i Fremskrittspartiet de 7 siste årene vært garantisten for ikke å ha eiendomsskatt. Fremskrittspartiet er i posisjon, og opposisjonspartiene har flere ganger foreslått å innføre eiendomsskatt. Men Fremskrittspartiet har klart å hindre at denne usosiale skatten blir innført for de 77 000 innbyggerne som bor i kommunen. Sandnes leverer gode tjenester med gode økonomiske resultater. Sammenlignet med Sandnes og nabokommunen Stavanger, som har eiendomsskatt, leverer ikke Stavanger bedre tjenester eller bedre økonomiske resultater enn Sandnes. I regjering har Fremskrittspartiet fått gjennomslag for å redusere kommunenes mulighet til å skattlegge innbyggerne med eiendomsskatt. I Jeløya-plattformen ble makssatsen kommunen kan hente inn i eiendomsskatt redusert med 2 promille. Fra 7 promille til 5 promille. Og i Granavolden-plattformen fikk Fremskrittspartiet ytterligere gjennomslag for 1 promille til maks 4 promille. Tenk det, innbyggerne får beholde mer av sin egen inntekt. Det er bra. Da regjeringsplattformen ble presentert, hadde enkelte medier overskrifter som dette. Kutt i eiendomsskatt gir kommunene store tap. Heldigvis er vi et parti som setter innbyggerne i fokus. Burde ikke heller overskriften vært «Regjeringen reduserer kommunenes mulighet til å skattlegge innbyggerne». Så, kjære landsmøte, det er ingen grunn til at vi trenger eiendomsskatt i Norge. Skattetrykket er allerede høyt, og vi trenger ikke skatt på bolig på toppen. Eiendomsskatt er i tillegg usosial og tar ikke hensyn til eierens betalingsevne. Derfor er det gledelig at vi i Fremskrittspartiet har full fokus på å holde eiendomsskatten borte fra flest mulig av landets kommuner og jobber for å fjerne lov om eiendomsskatt. Takk.